Hei, og velkommen til webcoaching sin baseløftguide. Denne guiden håper vi blir nyttig for å forbedre teknikken og få et bedre utbytte av baseløfttreningen, da primært relatert til markløft, knebøy og benkpress. Vi begynner med markløft, og første tema jeg tenkte å prate litt om valget mellom sumomarkløft og vanlig markløft. Det faktisk i utgangspunktet mindre forskjeller på disse to variantene enn det man ved første øyekast kanskje skulle tenke seg at det Og det ikke sånn at man nødvendigvis noe veldig mye sterkere i den ene varianten enn den andre. I utgangspunktet så kan det være lurt å teste begge varianter over en treningsperiode, og danne deg et bilde av både hva du synes kjennes best å trene, og kanskje etter hvert hvilken variant du kjenner at du sterkest i. Som sagt, det ikke nødvendigvis noen automatikk i hvilken av variantene du føler du kan løfte best, så det derfor det lurt å eksperimentere litt med begge to. Ofte i sumomarkløft så har man en litt grann lavere hofteposisjon, som kan gjøre at man får en litt større bruk av fremsiden av lårene. Så hvis du veldig, veldig sterk i lårmuskulaturen og i underkroppen generelt, så kan det hende at du vil løfte litt bedre med sumo. Hvis du i midlertid alltid har følt at du veldig sterk i ryggmuskulaturen, og generelt sterk i ryggen, så kan det godt hende at du vil muligens prestere litt bedre med en helt ordinær vanlig markløft. Når man har en ordinær hofteplassering i en vanlig markløft, så vil den som regel være litt høyere, som også gjør at man får litt grann høyere bruk av baksiden av lårene. Så vi kan vise her kjapt hvordan det vil se ut, og hva som kan være forskjellen på disse to. Hvis jeg skal spenne meg opp i en vanlig markløft, så vil ofte hofteplasseringen være cirka midt mellom kneleddet og skulderleddet, så man kan se for seg en trekant som formes mellom hofte, kne og skulder. Mens i en sumomarkløft, så vil jeg normalt sett da skyve knærne ganske langt ut til siden. Bredden kan variere litt avhengig av hva det synes kjennes greit. Og ofte vil hofteplasseringen være litt grann lavere. Men vi har fortsatt ikke kjempelavt, sånn at du gjør det som en knebøy med stangen foran i hendene. Så her også er det forholdsvis viktig at hofta litt høyere plassert enn den i en knebøyposisjon. Men den altså litt grann lavere enn en vanlig markløft. Et vanlig spørsmål i markløft hva som vil være den mest optimale posisjoneringen av ryggen. Og det ikke nødvendigvis noe fasitsvar på det, men det lurt å ha en posisjon på hofta og på ryggen som gjør at du kan skape mest mulig kraft og løfte tyngst mulig vekter. For de fleste så det fornuftig å basere den meste parten av treningen sin på en posisjon der man prøver å holde ryggen forholdsvis nøytral. Om du ikke klarer å spenne opp og være veldig, veldig svag i ryggen, så ikke det noe problemstilling i utgangspunktet. Det går også an å løfte med en forsiktig avrundet rygg, spesielt når man trener veldig, veldig tungt, så kan man forvente at man forsvinner litt vekk fra den kalde textbook perfect ryggposisjonen. Så det ikke noe krise, men prøv å skyv brystet frem, prøv å trekke skuldrene gjerne litt tilbake, og prøv å ha en mest mulig rett posisjon på ryggen, opp og ned i majoriteten av treningen. Et annet typisk spørsmål når det gjelder markløft hva slags grep man skal bruke. For de fleste så kan det være lurt å starte og bruke et dobbelt overhåndsgrep, og løfte med det inntil du eventuelt ikke får til å løfte enten tyngre eller flere repetisjoner med dette grepet. Et annet fint alternativ da kan være å bruke et mikset grep, hvor du holder en arm over og en arm med et underhåndsgrep, som gjør at ikke stangen like lett roterer ut av hendene dine. Det går også an å bruke det man kaller et hook grip, eller et låsegrep, for de som har lyst til å prøve det. Og det man da gjør at man plasserer tommelen over stangen, og så de tre øverste fingrene over tommelen, som gjør at du rett og slett låser fast grepet i mye større grad enn hva du gjør hvis du holder et helt vanlig overhåndsgrep. Det også helt fint mulig å bruke såkalte straps, sånne låsestropper som du kan binde rundt stangen, hvis du føler at grepet en svakhet og hindrer deg å løfte tyngre. Det dumt å stoppe å trene tyngre bare fordi grepsmuskulaturen ikke klarer å henge med på plasset. Når du trener markløft, så det en god idé å trene det barefot, altså uten sko. Og det rett og slett fordi du vil forkorte løftebanen. Du løfter vekten over en litt kortere distanse og får en litt enklere startposisjon, fordi stangen starter et par centimeter høyere på leggene. Så vil du normalt sett også stå litt mer stabilt. Men hvis du har noen sko som ikke har en høy såle, altså du føler du står stabilt og trygt med, så det ingen problem å bruke det heller. Men prøv å være ganske konsekvent, sånn at du har en mest mulig lik gjennomføring av øvelsen hver gang. Når du kommer til benbredde eller benposisjon, så det normalt sett i en vanlig markløft fint å stå med en ganske smal posisjon. Og det rett og slett fordi hvis du står veldig bredt, så må også hendene dine gå lengre ut, som gjør at du må bøye deg lengre frem over kroppen, og det gjør at det blir tyngre å løfte. Så stå gjerne med bena i cirka hoftebredde, eller i den posisjonen du ville hoppet med, sånn cirka.
Når vi går over på sumo, så vil det normalt sett være en ganske mye bredere posisjon. Du går an å bruke det man kaller en halvsumo til å begynne med, hvor du står et steg ut til siden, kanskje ca. 20 cm bredere enn hva du vil gjøre I en vanlig markløft. Og så det viktig da, for at du skal ha en best mulig teknisk posisjon her, at du også dytter knærne ut til siden I det du skal gjøre sumo-markløft. Og da vil også grepet havne på innsiden av knærne, I stedet for på utsiden av knærne, som du gjør en vanlig markløft. Etter hvert, når man har blitt litt mer vant med dette, så kan man tillate seg å gå litt bredere ut til siden. Det ikke nødvendigvis optimalt å stå med føttene så de helt inntil vektskivene, og da løper du en risiko for å treffe tærne dine. Men prøv å stå litt lengre ut til siden, og hold grepet der du vanligvis vil gjort når du trener normal markløft. Da skal jeg ta en liten oppsummering, hvor jeg forklarer litt underveis hva jeg tenker på når jeg gjennomfører løftet. Det første å ta grepet ganske tett på innsiden av leggene, holde stangen tett inn til leggene sånn at den ikke går ut fra kroppen. Jeg prøver å spenne opp, og så dytter jeg bena ned I bakken mens jeg hever brystet, og har en ganske lik vinkel på ryggen til jeg kommer til cirka knærne, hvor jeg da skyver hofta frem og strekker meg helt ut. Holder brystet oppe og får hoften helt frem. På vei ned så dytter jeg hoften litt tilbake mens jeg lener overkroppen frem og lar stangen gli ned til knærne, før jeg deretter bøyer litt mer ned igjen I knærne til jeg treffer bakken. For å bli sterkest mulig så kan det være en god idé å ha en intensjon om at det skal gå I et ganske høyt tempo på vei opp når musklene trekker seg sammen. Så løft gjerne ganske kjapt, men kontrollert på vei opp, og senk vekten ganske rolig helt til du treffer bakken og ha en kort stopp før du fortsetter. Det går også an å gjennomføre markløft uten å ha en stopp, og nærmest sprette vekten litt I bakken hver eneste gang. Det kan gjøre at du kan få til flere repetisjoner på samme vekt, men det kanskje ikke det optimale for å utvikle best mulig styrke fra bunnposisjonen I markløft. Så hvis du merker at du på veldig tunge vekter sliter spesielt I starten, så kan det være lurt å legge inn en god stopp I bunn mellom hver repetisjon.